gærent her, altså. Dette må du finne ut av nå, Tore. Ja. Det litt vanskelig når det Selvfølgelig er lappen. Ja. Vi tar fra den andre runden. Ok, giss i andre runden. Ja. Se på Steinar så han kan slå an den synten. Tinten! Tinten! Hvor har du synten her? I samme øre. Da tar du ut den andre proppen. Valgte ord nå til seeren. Nei, men du, jeg... Jeg må ha meg betalt for det, vet du, så det blir ikke aktuelt her, altså. Ja, men får den filmen den ikke har lys på, da? Hæ? Den får ikke filmen den ikke har lys på, vel? Ja, ser han også. Moderne greier. Nei. Nei, nei, det huffa meg, huffa meg. Nei, så det ligger i grensen der. Ja, okay. Men skal dere spille med å lukke en nødvendig? Ja, det greit, gjør det. Det er greit. Vinker, eller? Ja, da! Yeah.